Tredje og siste del av denne turen starter her nede i Melito di Porto Salvo, går nordover gjennom Reggio Calabria, langs med Messina-stredet opp til Scilla, før jeg snur ned igjen og over på Sicilia og ned til Catania. Ja, elveleier altså. Det bra veier. Særlig på sykkel. Kan jeg lære meg å følge med på kartet, ikke la meg overtale bikemap til alt mulig sånn rart som dette her. Første glimt av Messina-stredet og Sicilia på andre siden der. Man kan se Etna med litt sånn tåke på toppen. Det var en lettelse å komme ut av de gatene i Reggio di Calabria. Det var trafikalt helvete der. Med villmannskjøring og ja, gud, altså så trangt og fælt. En total mangel på respekt for trafikkregler. Du kan liksom ikke regne med noen ting. Hotellverten i Melito di Porto Salvo påstod at Reggio Calabria var noe av det fineste Italia hadde å by på. Men etter den der opplevelsen gjennom den byen, så følte jeg behov for å komme videre til et litt roligere sted, Scilla. Scilla er en vakker og pittoresk liten by ved havet. Her kommer det all slags folk, dagsturister, brudepar som skal fotograferes, og en og annen sliten syklist fra Norge. Faktisk så feiret vi bursdagen min her i 2012, da vi var på den lange turen fra nord i Italia til vest på Sicilia. Med alt for mye mat og alt for mye vin oppe på en takterrasse. Men det var fint da. Scilla var vel egentlig den eneste riktig fine byen jeg var på under hele turen. Så her lot jeg meg friste til å ta en ekstra overnatting. Man kan bli vant til det slaraffellivet der, altså. Scusa, dove compro biglietti? Ma la bicicletta la fa? No. Quando parte? 20 minuti. 20 minuti. Grazie mille. Ciao. Ok. Potete passare pure di fuori e andare di là. Ok, grazie. Og her kommer jammen meg gode gamle Vestfold, som pleide å gå i rute mellom Moss og Horten. Den har gjenoppstått som telepass i ganske heftig gult og blått. Man kunne jo tenkt at det kanskje var en slags tribute til Ukraina, men han har visst vært sånn siden 2015, så. Ok, con questo devo uscire dal serpentone. Det er litt for mye sånn vei som dette her. Mye trafikk. Men heldigvis er det bra med skulder på de fleste steder i hvert fall.
Kreativ pakking. Det er ikke fullt før det ramler av. Jeg har sluttet veien. Denne sandfella her ble egentlig ganske fortvilet, for det var dyp og fryktelig tung sand. Men heldigvis kom det noen andre tursyklister imot, og vi kunne berolige hverandre med at vi snart var over det verste. Taormina ser kjempeflott ut, og jeg angrer kanskje litt på at jeg ikke tok en dag ekstra der. Men nå var jeg i grunnen så mettet på tur, og hadde lyst til å komme fram til Catania. Catania er en kjempestor by, og med bare en kveld til rådighet, så ble det egentlig bare å sose litt rundt, spise middag, og ikke minst skaffe seg livsnødvendige ting som ducktape og bobleplast for å pakke inn sykkelen på flyplassen dagen etterpå. I Catania var det markedsdag, og de selger alt mulig fra boder. Ikke så lett å orientere seg, og slett ikke så lett å ta seg fram med sykkel. Men jeg fikk nå i hvert fall med min dugelige porsjon parmesan hjem. Så var det egentlig bare å finne flyplassen, og ikke minst riktig terminal. Denne turen gikk kanskje ikke i de mest interessante delene av Italia, men like fullt så er det jo fullt av opplevelser. Kjenner jeg meg rett, så blir det ikke så himla lenge til neste gang heller. Sykkeltur i Italia, det anbefales.